Ford. Fort nå, fort nå. Over dumpa, over dumpa. Kom igjen! Der, ja. Kom igjen. Kom igjen. Yes, kom igjen da. Kom igjen. Kom igjen, fortsett. Bra. Kom igjen, kontrollert nå. Her er mye bedre. Stopperen på en rulle. Ja, ja. Bra! Ja! Bra, Jørgen. Få grep nå. Kom igjen! Lett opp, lett opp. Kom igjen! Ja! Ja! Bra! Åh! Husk med deg nå. Ja! Kom igjen! Hva da? Bra, kom igjen! Kom igjen! Kom igjen nå!